Og nå en helt spesiell sang fra Små Einsteins. Kom, la oss gi applaus for gjengen vår. Og hipp hurra for romski. Og bok dypt som så. Det er din tur nå. En stor applaus for deg. Ja! Yeah! Ja! Yeah! Yeah! Og klapp, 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 klapp. La oss klappe litt for kunstneren i dag. Korbe! Korbe! Komponisten av den vakre musikken i dag. Tchaikovsky! Og her er musikken vår i dag. Hør! Se deg på vårt neste oppdrag! Små Einsteins på Disney Junior. Magien begynner her.